Men nå det over på en gammel kjenning. Vi i Røyking Dreper har jo tidligere vekket Pål Bang Hansen til liv igjen. Ja. Vi fikk han gjennom et medium som fødte han inn i studioet. Ut av fitta si? Nei, det heter jentetis. Ja. Men uansett så er det sånn at han har da flytt rundt i verden rundt. Vi har ringt han og han har kommet med sine observasjoner og anmeldelser på forskjellige ting. Ja, han har vært i Tyskland, han har vært på Rivieraen, han har vært, var han ikke i Spanien? Afrika eller? Ja, Afrika var det. Ja. Namibia. Men nå er han på taket, på krinken. Det er han. Han er det. Så, men i og med at det er jo en veldig shady greie der, så han har faktisk endt opp med å se ut som Jenny Skavlan. Det er noe hokus pokus og noe svart magi her, vi vet ikke helt hvordan det skjedde, men Pål Bang Hansen via Jenny Skavlan. Jeg vet ikke det. Kanskje det står stille her du, Pål. Ja. Så, men Pål Bang Hansen, er du der via Jenny Skavlan da? Jeg er her, rett via Jennifer Skavlan, og jeg elsker meg selv. Oi! Yes. Ja, det, si. Det forstår vi, men det er jo så fint at du kunne ta turen. Hva synes du om festen vår? Jeg synes festen har vært helt forferdelig. Vi kom opp først, og vi fikk masse kanapéer, det var dårlig vær, det var masse prepubertale unge jenter der. Jeg fikk beskjed om å ikke snakke om jødighet og folk som knuller barn i rumpa, men det har jeg tenkt å gjøre. Yes, det må jeg si. Du skuffer aldri, du, Pål. Nei, det gjør jeg faktisk ikke. Du har vært og festet med masse kjendiser rundt omkring overalt. Altså, hva mangler den festen her, føler du? Den mangler ungpikebryster. Den mangler tre forskjellige mennesker som tar hverandre på brystene, danser rundt og danser og synger ungpikesanger. Jeg liker folk som ikke ser på hverandre. Jeg liker tre mennesker. Den ene heter Jan, den andre heter Pål. Den er tredje, ikke deg. Ja, det er godt. Okay. Det er godt. Ja. Men har du smakt på maten da? Hva synes du om maten? Vi har spist wow-biff. Den var ganske forsiktig å smake på. Det smaker som en blanding av tran, kenguru og spebarn. Og da snakker jeg ekte spebarn som man smører over kroppen, putter babysed i skålen, og så smører man det rundt. Så tar man sed i skålen, putter sjokoladesaus oppi der, så blir det sjokosed. Da blir det Oboi. Har du sett logoen til Oboi? Det ser som en kukk. Yes. Men sånn all over, vil du anmelde festen vår? Hva slags terninger er det du slenger ut i dag, Pål? Ja, altså, det kommer jo, man kommer først opp, så blåser det der kaldt, man blir jo ikke tatt vare på, så spiser man valbiff, og da blir man litt glad, for det smaker litt som fitte. Festen var stilig, terningkast 2. Veldig bra. Yes. Ja, men jeg tror det at i og med at det er siste sending, så er vi nødt til å bare la Knut Borge gå i dvale. Nei, Pål Bang, gå i dvale. Hvis du kaller meg Knut Borge en gang til, så dreper jeg deg. Ja, men tusen takk, den siste anmeldelsen, den var fin og flott, den som vanlig. Ja, det synes jeg. Ja. Og som jeg prøvde å si, så skal vi da la Pål Bang Hansen gå i dvale i en av hudfoldene til Knut Borge. La han dø igjen, mener du? Nei, vi skal la han gå i dvale bare, tror jeg. Jeg skal bare legge meg i hudfoldene til Knut Borge, sitte nede i kantina, kjenne på skjegget hans. Nei, han har ikke skjegg, men han har mange fine valker, terningkast 2. Ja, veldig bra. Ja, særlig. Ja, men tusen hjertelig takk. Vær så god.